Samme side samme som Drillo. Inget. Det står 0-0 til pause, og Peru leder over Australia, så da har Danmark ganske god kontroll. Hvordan tror dere spillere eller trenere tenker nå? Nei, trener får Peru snakke på. Spillerne så tror jeg det, jeg vil tippe at de sikkert har fått med seg at Peru leder og tok en tidlig ledelse. Det har vært en litt sånn kjedelig omgang, kan vi si det. Det startet friskt. Det gjorde det. Danmark var frisk I første 10 minutter, men etter det så har det dabba ganske av og virker som to lag som nesten litt sånn fornøyd med resultatet, sånn som det. Mm. Og Peru leder jo. Hva tror du Hareide sier I pausen I visshet om resultatet her? Jeg tror I hvert fall ikke han sier at Peru leder. Det tror jeg ikke. Så okay. jeg tror han fortsatt jobber her. Her det 0-0. Det en vanlig kamp. Vi har spilt en bra omgang. Jeg synes Danmark, som Torsten sa, var veldig frisk første 10-12 minutter. Etter hvert så har det blitt at Frankrike kanskje litt mer ball, og Danmark forsvares mer og kontrer mer, men jeg synes Danmark har virket friskere I denne kampen I de to første kampene, og det lover godt for fortsettelsen. Og nå det jo, nå har jeg jo sett Australia, jeg skal jo veldig mye til, tror jeg, at Australia skal score to mål mot Peru hvis Peru har en vanlig dag på jobben, men ting skjer jo I fotball, men sånn som det ser ut nå, så jo Danmark videre med det resultatet her. Ja, for det et Australia som dere slo 4-1 I mars, men det skjedde litt med det laget siden mars. Ja, det har skjedd ganske mye. Han forrige treneren var jo mer en kanskje en possession-orientert trener som vil styre kamper og ta stor risiko. Du ser jo Bert van Marwijk her som har kommet inn mye mer pragmatisk. Han har organisert laget veldig defensivt I to firere og en offensiv midtbanespiller og en spiss. Og I de kampene I VM nå så har han vært veldig vanskelig å skape sjanser på og jobbe veldig godt defensivt. Og derfor så tror jeg at først og fremst der Australia har styrken sin. Det skal, Peru et bedre lag, så hvis Australia skårer to mål I den andre omgangen her, så alt kan skje, men det tror jeg ikke noe på. Torstein, som spiller, hvor nysgjerrig man på å vite resultatet I den andre kampen I en sånn situasjon? Ja, nå har jeg aldri vært I denne situasjonen, I hvert fall ikke et mesterskap, men jeg vil tippe noen spillere vil vite det, og andre gir blanke F egentlig. Det viktigste å gå ut og så prestere som Perre sier, og jeg tror nok at Åge mer opptatt av at laget står på sånn som de gjorde I første gang, fordi det er viktig uansett, altså. Det ikke noe sånn at man legger seg bakpå og tar dem ro I 45 minutter I en VM-kamp, selv om man vet at Peru leder. Så, jeg tror nok Åge ganske streng på at det nivået skal holdes I 45 til, og så gjør det beste ut av det, og så kan man heller feire at man har gått videre etter kampen. Da kan vi få noen som har vært I et mesterskap. Takk til dere ute. Vi snakkes etterpå, så kan Hege Riise velkommen inn I studio. Ikke bare har du vært et mesterskap, du har vunnet mesterskap, du har skåret I finalen 1995. Hvordan var det? Ja, men det var en fantastisk opplevelse. Det var hele oppkjøringen til VM I Sverige var perfekt. Vi visste at vi kom inn I mesterskapet med å være I en veldig god form. Litt sånn lekent da. Og kampen gikk og vi skåret en del mål og vi står I semifinalen mot USA, skårer tidlig, får en utvisning med Heidi Støre på midtveis I andre omgang der og kjemper til oss en 1-0 seier. Så står vi I finalen mot Tyskland og det bøtter ned med regn, men vi visste jo at vi var I god form. Vi visste at vi hadde prestert og da var det på en måte liksom det siste lille som kunne ja, så sto I veien for et VM-guld da. Og, ja, men man husker et sånt mesterskap fordi man var ja, det var noe lekent over oss da. Sånn formmessig så var vi I god form. Hva det som gjør det å delte et mesterskap så spesielt sammenlignet med alle andre kamper? Men det atmosfæren, det media, det interessen, det liksom, man ser jo hva et VM skaper av engasjement og sånt, og det samme gjorde det da også i Sverige. Det var rett over grensa, det var masse busser med nordmenn på de fleste kampene våre. Så var liksom, det alt det rundt også som med på å skape det lille ekstra gleden da.
og det, den finalen og skåret der, hvordan det? Ja, det var jo, vi, i utgangspunktet så skulle vi ikke presse Tyskland så høyt som vi gjorde, men de småspilte bak der, og vi kom nærmere og nærmere og nærmere, og som jeg husker jo ikke så mye av skåringen, annet enn at vi fikk et brudd der, og jeg var, ja, jeg drev fremover, tenkte at jeg skulle spille vegg med Linda Medalen, men jeg prøvde å sette den I hjørnet, og så var det en sleip bane. Det var ikke knallhardt, men det var godt plassert. Og da man, man letta og glad sånn, når man endelig lykkes med det. Og det var hele Norge, det jo norsk idrettshistorie som alltid vil stå der. Og så husker jeg veldig mange godt feiringer, hvor dere krabba rundt. Hvor kom den ideen fra? Ja, men det var før første kamp. Så skal vi inn I spillebussen, og så titter jeg, når jeg går forbi resepsjonen, TV-en står på, og så ser jeg, jeg tror det var en, en amerikansk fotballkamp, og så ser jeg den feiringen, tenkte, å ja, det var kult. Og så sitter jeg siden av Linda Medalen på bussen, og så ser jeg så litt sånn kul feiring. Og da, hun skåret det første målet, og da var det rett på med det, og da hang alle seg på, det var ikke noe avtalt med de andre spillere enn sånn, men da ble det vår greie da. Så kan man tenke at det ganske sånn tight, men samtidig så det noe vi snakker om. Ja, vi snakket fortsatt om det, jeg trodde det skulle bli så mye blest rundt det. Nei, nei, du gæren. Det var jo, Moru var jo en sponsor hos oss da, og de hadde jo på bilene sine, og det ble jo en svær greie, så det ble veldig kult. Men det ikke så mange som, som gjør det etterkant, men det har vært noen eksempler også nyere til, hva tenker du, jeg tror det inspirert fra dere? Ja, ja, det håper jeg. Det, jo, det var jo sånn vi så det, så det, vi får la det gå sin gang I verden. Mm. I dag du trener I Lillestrøm, og på herre siden så fikk I dag Arne Erlandsen sparken. Rett før vi gikk på, så sa Torsten Helstad at du ny trener. Tror du det kanskje? Nei, det tror jeg ikke. Det har jo vært mye spekulasjoner med den heimebanen nå, men nå jo det såpass ferskt at jeg tror ikke klubben der har fått tenkt seg om så mye. Det mye media og sånt nå, og det blir jo mye av det selvfølgelig I området, og det hyggelig det å bli nevnt, så får vi se hva som skjer. Men med din erfaring, både som spiller, som trener, tror du at det kan bli aktuelt å ta av et herrelag på en gang? Ja, men jeg tror det litt fram I tid. Jeg tror først at vi får et mix støtteapparat med trener og assistenttrener og sånt, før det blir en, at vi blir en hovedtrener I en tippeliga-klubb. Men at det kommer til å komme, det tror jeg. Tiden moden. Ja, tiden moden. Og så kan det hende også at tiden moden for at du snart blir landslagstrener. Det noe du kan tenke deg på sikt? Ja, det jo det. Man skaffer seg jo erfaring som året går, og jeg liker veldig godt trenergjerningen. Jeg trives med den gjengen jeg trener nå, ikke minst. Men man har jo, man savner jo litt mesterskap oppe, og det har vi jo litt fått gjennom Champions League-deltagelse, at det noe som større enn toppserien også. Og det synes jeg spillere synes det gøy, jeg synes det gøy. Man bygger seg opp til det. Og så det jo selvfølgelig det å være med I mesterskap jo viktig for landet vårt, og det kunne jeg tenkt meg å være på. Og som spiller så hadde du mange trenere. Hvor mye har du lært av Høgmo og den gjengen på veien? Man lærer noe av alle. Uansett om man føler at man har mest fra den ene eller den andre. Man lærer noe hele veien, og alt som av spillersamtaler, spillemøter, hvordan man bygger opp treninger og så videre. Så jeg føler at jeg har fått, vært veldig heldig. Jeg har vært både I USA med Pia Sundhage, Even Pellerud, P. Mathias Høgmo. Det jo sterke trenernavn da, som jeg har sugt til meg all kunnskapen fra. Og så blir jo sin egen personlighet satt i hva man får ut av de andre. Har du da tatt med det Høgmos poesi inn I din trenergjerning? Nei, vi har ikke noe
Vi har ikke noe diktlesning og sånn, det har jeg ikke, men litt ironi, litt humor, det må man ha inn i en gruppe. Du var jo verdens beste fotballspiller, vunnet VM-gull, OL-gull. Nå tror du det kan skje at Norge blir verdensmester I fotball igjen? Det nok en stund til, det tror jeg. Skal man se på hva de andre nasjonene gjør med proffligaer og de største klubbene på herresiden drar I gang sine satsinger på kvinnefotballen, så jo vi et stykke unna der. Håpet jo at toppserien skal bli attraktiv. Og at når man gammel nok, så går man ut til de større klubba, og så spiller på landslag. Da får man liksom det beste ut av landslaget, tror jeg. Så vi får se, men at vi skal vinne et VM, man jobber jo alltid mot det, men sånn realistisk så vel ikke det de neste året. Ada Hegerberg jo en av de mange som gjør det veldig bra internasjonalt. Hun ferdig med å utfordre det I kampen om å være tidens beste norske fotballspiller? Ja, men Ada hun har jo gjennom profftilværelsen I Lyon utviklet seg hele veien. Hun en kanonspiller, og så det jo vanskelig å sammenligne spillere sånn I nåtid og førtid. Ikke I gamle dager, men før I tiden. Men hun har ferdigheter. Hun jo en målskårer, og vi jo litt annerledes spilletyper. Men jeg har all respekt for Ada og det hun har gjort I Lyon. Men at du og Norge før var verdens beste fotballnasjon, hvordan var det mulig? Hva var det som gjorde dere unike? Det var nok den muligheten vi hadde med at vi trente mye med gutta. Mange av de som jeg spilte sammen med, og før meg også, hadde jo en treningshverdag sammen med gutter. Da var jo det fortsatt, USA var jo store, men det har jo økt interesse I alle andre land da. Sånn at vi har jo blitt tatt igjen på en del av det som vi var gode på da. Og så har jo satsingen blitt større, og vi har vel kanskje vært fornøyd med der vi har vært, og ikke kommet oss videre på utvikling på klubbsida da. Som det hverdagen til jentene her. Hva tror du det skilles? Nei, det har litt med økonomi, litt med hva man får tilgang til, og litt med hva vi selv kan kreve da. Så nå det jo en større satsing. Flere som får opp øya for de urettferdighetene som kanskje har ligget der hele tiden da, men som først blir synlig nå. Hva du tenker på da? Nei, men det flere liksom skjevheten I økonomi for eksempel, og det at media alt størst fokus på herrer og mindre på kvinner, at det begynner å snakkes om, og det gir jo ringvirkninger ut. Og så fotball jo verdens største idrett på begge kjønn. Interessen veldig stigende internasjonalt hvis en del land har 30 000 på sine kamper, og så nivået blir bare høyere. Hvor høyt nivået nå hos kvinner? Ja, men på de beste lagene så det jo, det fysikk, det teknikk, og det tempo. Og så det jo sånn, man får ikke sammenlignet, for det fysiske forskjeller. Men jeg reiste jo over til Kanada, og så VM I Kanada. Og på Frankrike, på USA, liksom, det høyt nivå. Og alle andre land kommer og tar etter, så det kommer til å pushe de beste også hele veien. Så nivået på kvinnefotballen kommer til å bli høyere med året. Og teknisk-taktisk kvinner snart på nivå med guttene? Ja, det har jo litt med hva man lærer I oppveksten, hva man jobber med. Nå har gutta hatt en større fordel av at trenere på akademier blitt satset mer på. Og så jentene litt overlatt til en trener som ihugga, men kanskje sånn taktisk sett ikke skolert nok da, ikke komfortabel. Og så blir jo dette litt sånn skjevheter, men jeg føler jo på det høyeste nivået nå, sånn taktisk, teknisk, så det ikke så store forskjeller.
Og på trenersiden så det kanskje en del kvinner som har egenskaper som en del menn mangler, som pedagogiske ting, jeg vet ikke. Hva tenker du om det? Jeg tror jo at man har en tilnærming da, til spillet som ganske lik, og så det personligheten som gjør om du velger den veien eller den veien. Så det går jo lite på kjønn, mer på personlighet og hva du ønsker å få ut av en gruppe da, hvordan du ønsker å spille, ha idé om spillet, hvordan du skal få det fram. Hvordan du skal få spillere til å gjøre det du ønsker, samtidig ha en fin tilnærming til sin rolle da. Så ja. Og du brøt barriere som spiller, vi tror du vil gjøre det som trener, både som landslagstrener eller kanskje I en herreklubb. Ja, vi får se. Det jo, nå jo alt mulig, det ikke det? Jo, jo. Så vi kjører på. Da får du lykke til med det, og tusen takk for at du kom hit I studio I dag, Hege. Tusen takk. Så får du takk for at du så på, så vi tilbake etter kampslutt.